Velkommen til Hjem Byggholds boligprosjekt på Marius Brygge. Med sin solrike beliggenhet og sjøen som nærmeste nabo, har Marius Brygge en unik beliggenhet på østsiden av Larviksfjorden. Du kan nyte utsikten, høre måkeskrik og kjenne lukten fra tang og tare fra de romslige verandaene. Rett på utsiden av stuedøra finner du en flott badestrand og badeplass. Vil du finne på noe, er det utallige muligheter med Marius Brygge som utgangspunkt. Tollerodden har en spennende historie og fine rekreasjonsområder for store og små. Lenger inn mot Indre Havn bygges det nytt kulturhus og Norges flotteste spa-hotell, Farrisbad. I nærområdet finner du også Bøkskogen med både lysløype og flotte turløyper. Marius Brygge vil bli en spennende del av det nye Larvik, og her legger vi til rette for det gode livet.